Jeg kommer til å savne alle folka jeg har møtt her. Og jeg håper at jeg kommer til å ha kontakt med så mange som mulig videre. Det jeg kommer til å savne med å være ferdig på folkehøyskolen er... Det kommer nok til å bli alle vennene mine jeg har fått her. Det morsomme, alt det morsomme jeg gjør med dem har gjort hverdagen min så ekstremt mye bedre. Jeg kommer til å savne det å ikke ha det der stress med karakterer og sånne ting. Og selvfølgelig kommer jeg til å savne det sosiale miljøet vi har på skolen her. Det er ganske fint. Jeg kommer nok til å savne vennene mine mest. Og bare det å være et sted der du har folk hele tiden. Liksom. Det er på en måte, vi er på en måte et lite samfunn. I det at vi, liksom, vi bor i lag, og vi går til skolen i lag, og vi spiser i lag. Liksom. Altså, det er på en måte, det er liksom som familie. Liksom.